Velkommen til en ny video! Oslo-vlogg! Overgira? Overgira? Det var dårlig! Overgira? Ja! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video! I dag så er vi i Oslo, og jeg har tenkt å lage en Oslo-vlogg, fordi... Vi er i hele helga. Det er fredag nå, klokka er faktisk bare noen halv eller noe sånt. Vi tok fly klokka 6 i morges. Og nå er vi på hotellet. Vi har skikkelig, skikkelig, skikkelig fint hotellrom, så... Ja. Ja. Det er første gang vi Fredrik i Oslo. Jeg har vært her et par ganger. Så vi er med et par venner, men vi bor på forskjellige hotell. Vi er med Sine Danley, de som var med i Mallorca-vloggen, så... Ja, vi er på enda en tur da. Og nå skal vi dra ut en tur. Her ser dere hva jeg har på meg. Jeg har på meg strømpebukse. Er det på meg? Fredrik. En sånn kjole eller genser, jeg vet ikke hva det er, for en som er ritt, og så tar jeg bare belte og noen sko. Så vi skal egentlig bare dra ut nå, vi skal møte Sindre Anneli etter hvert, og så tror jeg vi egentlig bare skal gå på shopping, og sikkert spise litt etter hvert. Og ja, bare se hva hovedstaden har å tilby. Og i kveld skal vi også på Kevin Hart Show, det er liksom derfor vi egentlig er i Oslo, og det gleder meg sykt masse til. Så nå drar vi. Something about the way you move makes me wanna feel your groove. Something about the way you dress, baby, got me feeling like a mess, baby. We should still have fun, go and say we don't, 'cause I just wanna get down with you. I'll find the last time I can call you mine. Once more than I swear we are through. You can tell me when we're naked. We don't have time, so let's not wait. Jeg er tilbake på hotellet, og jeg har stått opp her i en dot og tatt av meg den lilla sminken jeg hadde på. Nå skal jeg sminke meg igjen, fordi vi skal jo på Kevin Hart! Det eneste vi har gjort nå er egentlig bare å gå rundt i byen og gått litt på Oslo City og gått opp Karl Johan og egentlig bare shoppet litt. Fredrik har vært storshopperen her i heimen, holdt jeg på å si. Jeg har kjøpt en skinnjakke og litt ansiktsmaske, mens han kjøpt høttegenser og litt forskjellig did. Han sitter bak der nå og tar livet med ro. Så nå skal jeg i hvert fall sminke meg. Jeg har tenkt å gå innom Oslo City før vi drar til Kevin Hart Show, fordi Fredrik skal ha en jakke og sånn. Så jeg har litt dårlig tid, vi skal ta T-banen klokka 6, nå er klokka 20:05, så jeg må sminke meg kjapt. Jeg gleder meg for et sykt masse Kevin Hart, jeg tror det blir dritgøy. Stopp! Så er jeg sminket meg ferdig. Og Fredrik har klemt på seg. Ny genser. Ja, ja, ja. Jeg har ny jakke. Jeg kan vise dere da, vet du. Jeg har egentlig bare på meg det samme som i sted, bare at jeg har på meg skinnjakke i stedet for belte. Og hvite sko i stedet for svarte. Klokka 9 om morgenen. Jeg glemte liksom å avslutte gårsdagen, men vi kom hjem fra Kevin Hart, og så dro vi på hotellrommet hit alle sammen, og så spiste vi Mac'eren og Burger King. Vi var egentlig bare veldig trøtt og veldig sliten. Vi stod jo klokka 16:45 i går, så vi trengte litt søvn, så nå har vi sovet i 9 timer, og nå er vi klar for en ny dag. Ikke sant? Yes! Ja. Hva synes du om showet i går? Ja, dritbra. Det var skikkelig bra. Han er skikkelig morsom, men jeg var så trøtt og det er liksom ikke helt klart å fly noen gang, men jeg synes det var skikkelig morsomt. Så da skal jeg i hvert fall stå opp. Vi så på Clarion Comfort Folketeater eller noe sånt. Det er Clarion Collection. Ja, Clarion Collection Folketeateret. Og greia med hotellet her er at de skal ha, ifølge Aftenposten, jeg er litt trøtt, klarer ikke å snakke, de skal ha Oslos beste frokost. Det er egentlig bare derfor vi bor her. Så det skal vi ned og teste nå, da jeg gleder meg skikkelig. Jeg elsker frokost, jeg er frokostmenneske, jeg er deluxe, herlig. Så vi skal bare stå opp, klær på oss, og så spise frokost, og så ordner vi oss etter det, og finner ut hva vi skal gjøre. Shoppe. Vi shopper i dag også. Bye bye. Bye bye. Ut fra hotellrommet, og vi har... Fredrik kjøpte en mønster, eller monter, eller jeg vet ikke hva det heter. Jeg tørs ikke vel, eller?
Nå så har vi kommet oss ut. Vi sitter akkurat nå på Oslo City. Jeg vet ikke om dere hører meg engang, siden det er masse bråk her. Men vi sitter egentlig bare og venter på Anneli og Sindre. De er som vanlig ganske treg. Jeg og Fredrik er ganske raske i form av dem, så... Yeah. Vi fikk spist frokost, og vi har ordnet oss. Jeg har egentlig gått på meg strikket genser, skinnjakke og svart bukse. Og planen i dag er å dra til Bogstavien. Jeg tror vi skal ta T-banen når de kommer. De kommer snart, altså. Vi skal sikkert møte dem om 5 minutter. Og så drar vi dit, og så skal vi bare shoppe og se rundt og... Ja, koko! I would do anything, just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, you deserve a better man. Let me just hold your hand once more. Vi har gått i Bogstavien i sånn 2 timer, og nå var guttene dritlei, så da må vi finne på noen her. Så nå skal vi ta bussen til Torshov, fordi det er liksom verdens eller Norges største fotballbutikk. Verdens største, ja. Så vi skal dra dit, sånn at de kan få se fotballting, sånn at de blir litt mer pleased. Fordi de er dritlei av å vente på oss som er på Sara og Big Book og sånn, så da får vi gjøre det. Så vi skal ta bussen dit nå, i hvert fall. Ja. Yeah. I wanna take you out. Ooh, ooh, ooh. Show you what I'm all about. Ooh, ooh, ooh. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Nå har vi faktisk kommet oss ut igjen. Vi har vært en tur inn på hotellet, men da vlogget jeg ingenting, fordi vi egentlig bare lå og slapp av. Men nå har vi tatt bussen ned til Aker Brygge. Vi skal spise middag. Vi har ikke bestilt bord, så jeg er litt spent på om vi får plass i hele tatt. Men jeg skal prøve på det. Så nå fant jeg meg egentlig på et hjørne, siden det er så mye vind ute der. Men vi skal i hvert fall gå dit nå, og så se hvor vi får et bord. Vi har lyst til å spise på Fridays, men... Tviler egentlig på at det er ledig, men vi får se hva som skjer. Går du i bukseren? Yes, you do. Nå så har vi kommet hjem fra Aker Brygge, og det var veldig, veldig koselig. Vi spiste mat på Fridays, som jeg sa. Det var faktisk ikke fullt i det hele tatt. Jeg ringte dem før i dag og spurte om reservebord, men da sa de at alle Fridays eller byen var liksom fullboka. Så da sa vi bare må dra dit, og det var noe problem. Vi fikk bord med en gang, og ja. Jeg spiste quesadillas for andre gang på den turen her. Men nå er klokka i hvert fall snart 12, tror jeg. Vi gikk innom regjerings... 11:30? 2:30. Gikk en tur på regjeringskvartalet før vi dro hjem, og så på 22. juli-monument og sånn. Det museet var jo stengt, men vi var liksom utenfor og snakket litt rundt det og sånn, og det var veldig, ja, trist og koselig og alt på en gang. Så ja, nå er vi egentlig bare tilbake på hotellet. Jeg tenkte å ta meg en dusj nå, siden jeg føler litt sånn ekkelt hår og ja, bare føler for å dusje. Så vet jeg ikke hva vi skal gjøre resten av kvelden. Kanskje ta litt ansiktsmaske og, vet ikke det, bare slappe av. Men jeg skal bare ta meg en dusj nå, bare for å vaske meg. Og så, ja, finner jeg hva jeg skal gjøre etterpå.